Ja, jeg heter Ole Robert Sunde og er forfatter, og har gitt ut 25 bøker, mest romaner og essays, på Gyldendal forlag. Jeg debuterte i 82. Jeg begynner å bli gammel. Jeg så Kiefer første gangen på 90-tallet, tror jeg det måtte ha vært. I det gamle Astrofern i Dronningens gate. Da sto de jo mot en vegg alene, akkurat når de gikk ned trappa, rundt en sving. De hadde jo spesiallaget gulvet, for de var usikre på om gulvet ville tåle 30 tonn med bly. Verket, dette bokhyllen her, heter da Toflodsland, eller Ypperstepresten. Og for meg så er dette her tysk møte med jødisk historie. For at Kiefer er jo selv tysker, født etter krigen. Altså de to Tigris og Eufrat, de to elvene i Midtøsten, som danner på en måte. Der liksom man mener at kulturen oppstod, eller sivilisasjonen oppstod. Så det er klare føringer til en kunsttenkning, altså en visdom da. Men det er som i novellen til Borges, Biblioteket i Babylon, det er ikke en eneste bok som er lik. Og det er skrevet på et språk som ingen skjønner bære av. Så ingen kan skjønne det. Prost har en fin setning, et essay hvor han sier at all stor kunst er skrevet på et fremmed språk. Vi skjønner ikke. Og det minner meg om dette her. Dette store, vanvittige kunstverket. Altså 183 folier. Jeg mener at det er manuskripter som er blitt våte. Og hver 30 tonn. Hver bok veier 300 kilo. Og du ser at det er lurvete, som om de har tørket etter syndefloden. Du får liksom ikke åpnet den helt, det er liksom et lukket bibliotek. Samtidig så har de fortellere om hva mye kulturhistorie, hvor mye bøker betyr da. Du kan tenke deg et verden uten bøker. Og da har du Tyskland igjen, når de brant opp alle bøkene. Det er ikke til å skjønne, altså. Derfor mener jeg at dette er kunst på sitt mest flotteste. Vi vet ikke hva det er for noe, men vi blir tatt av det, altså. Det er en bok som heter Shoar, som for jødene er like viktig som Toraen, og som ble skrevet på 1200-tallet, og som jeg oppdaget flere hundre år etterpå. Det er den dypeste kabbala-boken som finnes, for at du skal skjønne hva disse jødene holder på med, og tenkning rundt det mystiske. Dette her er et mystisk verk, altså, som jeg mener er slekt med skapelsen av verden, emanasjon. Når begeren sprekker og lyset flommer ut i verden. Det er veldig vakkert, da. Det er mulig bare noe tull, men vakkert er det. All stor kunst ber om å bli tolket. Og så er det fine med at det finnes jo ikke noe rette svar.